Jeg har møtt veldig mange mennesker som har drømmer og som har ideer, men på grunn av det og på grunn av det og på grunn av det, så går ikke det. Men det ikke noe du kan gjøre som tar deg litt I den retningen? Altså, nesten uansett hva det skulle være. Og mange tenker da enten eller nei, så lenge jeg ikke kan gjøre det helt 100%, så det ikke vits I å gjøre det. Har du det, eller kan du velge det? Alt eller ingenting tenkning. Jeg så uenig at det der helt umulig å velge. Jeg skjønner ikke at det der så vanskelig som folk skal ha det til. Kom akkurat fra en situasjon hvor en fyr fortalte om at det dypt deprimert, for han ikke gjør noen av de tingene han liker. Hva liker du? Jo, jeg så akkurat Fight Club. Det trenger jeg. Jeg trenger tilbake. Jeg et kroppslig menneske. Jeg alltid drevet med kampsport. Jeg trenger å være aktiv. Ok, hvorfor du ikke aktiv? Nei, for hver gang jeg begynner med en hobby, så går jeg 100% all in, og så skader jeg meg. Så alt det som gir meg noe I livet, det kan jeg ikke gjøre, fordi jeg overdriver det. Rett og slett. Noen har det sånn med jobb. Ja, hvis jeg først begynner å jobbe, så går jeg all in, og det overtar hele livet mitt. Jeg kommer til å jobbe overtid, og jeg sliter meg ut. Og da tenker jeg, ja, så alt eller ingenting, så, som om man ikke man har ingen innflytelse på det. Hvis du begynner en jobb, og du blir så engasjert I den jobben at du jobber overtid hver dag. Hvis jeg kom inn på kontoret ditt og sier, nå skyter jeg deg I foten hvis ikke du går hjem klokka 3:30, så hadde du vel klart å gå hjem klokka 3:30. Men hvis noen har fortalt deg på forhånd at det livsviktig å gå hjem 3:30, for hvis ikke, så kommer du til å brenne deg ut. Du kommer til å holde ut bare I 2 måneder før du blir utbrent igjen. Når du blir utbrent, så går det ut over familien din, barna dine, og det får enorme konsekvenser for alle rundt deg. Sånn at du klarer å ha en slags imaginær fyr som skyter deg på kontoret klokka 3:30, så du må gå hjem. At det eller at du også interessert I å tenke at det, ja, når jeg sier nei til overtid, så sier jeg ja til balanse. Jeg sier ja til meg selv. Jeg sier ja til moderasjon. Jeg sier ja til familien min. Altså, altså går det an å ha den tanken I hodet når det ikke rett foran deg på sett og vis? Oh, I'm just losing my mind, that's all.